Ja, da tester vi mikrofon også, lydnivå. Nå har vi prøvd mic, og vi har prøvd mikrofonen på kamera. Så håper vi det lykkes nå for tredje gang. Vi prøvde to ganger, og det har vært en tull med kamera, så nå håper vi at vi endelig kan si oss ferdig med den oppgaven her.